Hej alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Skru på undertekst før du begynner å se på denne videoen. Takk! Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke. Mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Interessert i produktet? Du finner alle linker i beskrivelsen. Hjelp oss å bli bedre. Legg igjen en kommentar.
du så gjennom instruksjonen vår. Hvis du likte denne, trykk på like-knappen og del med vennene dine. Ha en fin dag! Følg oss på sosiale medier. Vi på Instagram, Facebook og Twitter. Alle linkene i beskrivelsen.